da vi reiste fra hotellet i København og er på vei mot Helsingør. Kjør til venstre om en kilometer og følg E47 videre. Ja. Følg E47. Da var det E-onlader her i Helsingør. Og den starter som vi ser. Og den startet med en Circle K-brikke. Så da kan du bruke Circle K på Circle K i Norge. Du kan bruke den på E.ON i Sverige og i Danmark. Og du kan bruke Ionity i tillegg. Så ja, det her funker å reise i hvert fall i Skandinavia med elbil. Dårligere vær nå når vi ankommer Helsingør. Det gikk veldig lenge igjen til ferja nå. Og da var vi kommet fram til ferjeleien, og vi brukte fjellinjen bombrikke. Og ja, hva det koster det aner jeg ikke, men det står ikke at det er billett. Ja, da har vi forlatt dansk farvann. Vi er kommet inn i svensk farvann. Da var vi i Helsingborg. Skal vi følge køen ut på E6 nordover. Det er sånn sidevind, vet du. Så se traileren også foran her. Det kommer langt utenfor den hvite stripa. Det er ordentlig heftig sidevind. Se på sjøen også. Den går helt hvit. Nå er det noe grunt utover der, da, men den går helt hvit. Nå skal vi over brua igjen. For to dager siden kjørte vi over, da var det mørkt og regn. Så nå er det bare veldig mye vind. Se på den pølsa, hvordan den henger rett ut. Den merkes. Snart er det Svinesund og passering inn i Norge igjen. Og da er det Svinesund. Veien til Halden. Over gamle brua. Igjen. Det er jo fin solnedgang i dag. Kanskje roer seg litt med vinden. Og der inn i Norge. Ja, da er vi på småveia. Imellom Sarpsborg og Mysen. Halden og Mysen. Det begynner jo å bli betraktelig mørkere, som vi ser. Og vi har akkurat 8 mil igjen før vi er hjemme. Jeg kan se på det så klart. Og da var vi hjemme i Aurskog-Høland kommune. Ja, der. Kort oppsummering av turen. Det har vært mye vær, det har det vært, men det var fint når vi var i København. Ladinga gikk over all forventning. Vi har kun stått og ventet ett eneste sted, og det var ved Nordby Shopping Center. Ellers har all lading gått på første, eller ja, uten at vi har øvd å vente da. Så det er bra. Kjempefin tur. Litt kortere enn vi tenkte i utgangspunktet. Vi hadde hatt mulighet til å ta et par dager til, men været gjorde at vi droppet ut og kjørte hjemover. Så alt i alt, fin tur.
Ladetur til København 2019 er avsluttet.